Misjonens lokale nyheter. Vi begynner nordover, og da vet man jo ofte at forventningene stiger umiddelbart. Der er det ofte freskt og fint. Vi skal til fremover, og det vet vi vel er oppe i Narvik-distriktet. Det er en sak som i seg selv kanskje ikke er så spektakulær. Messet, det alternative. Lydhealing, kontakt med de døde, framtiden avslørt og små hjelpere. På Ankenes var det alternativt i helga. Med andre ord, en alternativ messe i litt sånn småskala i forhold til Oslo Varemesse, vil jeg tro. Men der var det i hvert fall, jeg ønsker bare å gjøre dette kort, for de har da ønsker at vanlige folk skal møte dette alternativet. De har en to eller tre forskjellige boder. Det er midt i en gymsal, dette. To eller tre boder? Ja, jeg tror det rammer seg opp alt de har med når det gjelder lydhealing, kontakt med de døde og fremtiden, avslørte små hjelpere, for det er så mange boder det er midt på gulvet i en kjempestor hall, så det ser flott ut. Men det jeg hang meg litt oppi her er Gro Øye Pedersen fra Harstad, som sitter i en, ja, hva skal man, hun har dratt noen presenning over et campingbord, en grønn presenning, men det hun sier er at hun driver med, hun har arvet etter bestemoren sin evnen til helbredende tjenester, og så er jeg litt klarsynt. Jeg synes litt klarsynt er så det. Litt klarsynt? Litt klarsynt. Ja. Da lurer jeg på om du da er sånn at du tipper riktig hver sjette gang. Mm. For jeg vil si, bruker ordet tipper. Ja, jeg hører det. Så du gjetter da riktig hver sjette gang. Eller er det sånn at du gjetter nesten riktig med en gang? Hvis en katt er borte, ja. så tipper du at A, den er borte, og den er i en skog, men så er den ikke det. Den er rett ved en elv 4 kilometer unna. Riktig. Eller at er, er, sånn at du, er du litt klarsynt da? Da er du det. Eller er det sånn at du ser hele hendelsen av noe som har skjedd, men så plutselig er det stopp. Du ser bare de første 3 minutter av noe som ja, egentlig bare... Ja, du ser at de hadde katt en gang. De hadde katt, katten er på vei ut, og der ser ikke gjennom. Nei, jeg kan bekrefte at dere har hatt katt. Ja. Der er du. Kanskje. Flott. Ja. Vel, vi går videre til Rana Blad. Vi gjør det. Til en svært alvorlig sak. Koblet seg på naboens internett. Fikk politiet på døra. Helgeland operasjonssentral melder på Twitter at sent mandag kveld rykket de ut til en adresse i Rana. Her måtte de stramme opp en person som hadde funnet det for godt å tjukoble seg på naboens internett. Tror du det er første gang det skjedde? Ja. Altså ikke bare der, men overalt. Men at politiet faktisk har tid til å rykke ut til det. Ja, det er første gang. Er det ikke, altså, er det ulovlig? Er det ikke sånn at man da må lage sperre nettet for at det ikke skal være, altså, må gudene vite. Det finner vi ut da. Vi setter en juridisk avdeling i P4 på hele saken. Så skal vi til en ganske kvartkvedet vise i Haugesunds avis. Det er en overskrift, og det handler om Tønes, dette, artisten. Veldig flink forresten. Men overskriften er «Rart å slutte som elektriker». Tønes er på turné, og i kveld spiller han med band i Ølen. Det er gøy å reise rundt i buss og oppleve publikum på steder vi ikke har spilt før, sier Tønes, som også er spontan og oppfyller ønsker innimellom. Det er det. Hæ? Rart å slutte som elektriker. Hvor er resten av saken? Nei, det er en god dag, man økse skaft i hvert fall. Jeg tror, og da får du jo korrigere meg hvis jeg tar feil, Atle, men at dette er første gang vi ønsker velkommen lokalavisen Synste Møre. Ja, du, jeg kan ikke huske hva den før. Nei, det er såpass forskjellig at det er en re-debut. Det må i så fall bare si at det var hyggelig, ja. Og de smeller til med litt av en sak, må jeg si. Jeg visste ikke at den fantes. Ikke jeg heller, men der kan vi lese følgende. Jordskjelv under tungtvannssendinga, eller tungtvass-sendinga som de kaller det. Ja. Medan folk flest satt framfor TV-skjermene for å få med seg avslutningen på NRK-serien Kampen om tungtvannet søndag, var det Somme som registrerte et drønn som ikke kunne komme fra bomber og sprengninger i serien. Jeg tror vi sier Somme, hvis ikke så får vi mail igjen. Somme. Og de som tippet på jordskjelv har rett. Omlag 11 kilometer vest-nordvest for Måløy var senteret for skjelvet som ble registrert klokken 21.24 søndag kveld sett hatt. Skjelvet hadde en styrke på 2,64 på Richter-skalaen. Er ikke det jordskjelvenes flau vind? Jo, vi vet altså at fra 2,6 til 2,7 så ganges det med 10. Ja, jeg tror det er når jordskjelv tenker, skal jeg gidde å skjelve? Nei, jeg dropper det. Hør nå. Jeg tror det er det. Hør. Der. Ja, det var skjelvet. Den tror jeg er rundt 2,6. Er ikke det altså litt i overkant? Jo, det er mulig. Kanskje det er mer.
det et antiklir, tror jeg. Det tror du får det når du lukker ytterdøra. Ja. Så tror jeg det måles på noe sånt som det. Ja. Men det klart, midt under der så kom det altså et skjelv. Drama var det i hvert fall. Drama var det. Skal vi si det var greit? Det var greit. Det var de lokale nyhetene, dere.